Jeg har et par fra før. Det hadde vært fint med to. Og kanskje kjøpt meg en dress som passer til. Det hadde også vært litt fint å hatt en bil. Jeg lager en liste, jeg skriver det ned. Jeg fylles med glede av det som skal skje. Jeg skimter et liv der det lukter suksess. Men etter hvert så setter jeg meg ned. Det er utrolig hva man kan unnvære i dette livet. Det er utrolig hva man kan unnvære i dette livet. Man kan lengte, det kan gnage til det blør. Det er utrolig hva man kan unnvære innen man dør. Kanskje blir det Maldivene i høst. De som har vært der før sier det er et must. Og kanskje en pyramide i januar. Så kan jeg fortelle alle hvor fantastisk det var. Jeg starter å ringe, jeg må ha beskjed. Når kan jeg reise, hva må jeg med? Det ligger en verden og venter et sted. Men snart så legges telefonen ned. Det er utrolig hva man kan unnvære i dette livet. Det er utrolig hva man kan unnvære i. Man kan lengte, det kan gnage til det blør. Men er det utrolig hva man kan unnvære i?